Nå er vi på vei opp mot Rørstetind, som er til venstre opp her. Jeg har truffet en svenske, Jenny, og så har vi Arne fra Bergen, og de bor i Heidal, eller Gausdal. Så her har vi han og Arne står her, ja. Og så har vi Gjendesheim her nede. Dobbelt gjenger. Ja, flott. Fint føre. Der er bra stil. 5-6 kulturader, det blinker i snøen, 3-4 cm nysnø, og det er 4.-5. mai. Fin dag også i dag. Her har vi hytta, så har vi kjørt bil. To fine dager, ja. Også her kan du se slalombakken midt i bildet nå. Går, det er vel en 10-12 master, tenker jeg. Også er det utsikt nordover. Her, ja. Valdresfly, ja. Det er helt fantastisk nå. Det er en par kulderader. Det er 5. mai. Så i går var vi på Rasletid. Tilbake igjen. Kom igjen her nå. Det var kjempefint føre i dag, altså. Det er ikke nok fart. Nå. Se her, da. Jeg tar deg igjen, Terje! Du må pigge på! Kom igjen! Nå, vet du.
Her kommer Rolf Aase, kjente legendariske skiløperen. Han suser forbi her. Vi befinner oss øst for Valdresflyet. Nordover her ser vi Besse. Vi ser Nautgardstind. Vi ser mellom til høyre for venstre for Nautgardstind ser vi Glittertind. Vender vi blikket vestover, der dukker Rolf Aase opp igjen. Vi har Rasletind. Vi ser mot Valdresflyet, og vi ser opp mot Rasletind. Der var vi i går. Fantastisk tur. Nå, Rolf, har du hatt en fin dag? Ja, det har vært supert. Helt supert. Og så, det er liksom, du tenker på 5. bar. Da, det er ikke antydning til sånn der vårsnø. Det er helt sånn midtvinters blåsyks. Det er helt fantastisk. Tida sitter som bare det. Er det du kaller det helt perfekt, er det ikke det? Ja, og så er det ikke kaldt egentlig heller. Ja. Deilig sol og... Det er så fint. Ja. Ikke noe vind. Det er synd å dra hjem herifra nå. Ja, vi drar ikke hjem der, vi blir her nå. Ja. Vi graver oss ned på ungdomsherberget.